Ja, god dag. I denne presentasjonen skal jeg først ta for meg litt om barnevernsreformen, så litt om krav til ledelse, og så er hovedtemaet krav til kompetanseutvikling som den nye barnevernsreformen, eller oppvekstreformen som vi også da så sagt kaller det. Målet er nettopp det er jo at flere barn skal få rett hjelp til rett tid. Og at tilbudet til barn og familier skal i større grad tilpasses lokale forhold. Det er liksom de overordnede føringene for oppvekstreformen, som dere sikkert kjenner til. Og hovedintensjonen er jo at det skal være en dør som skal være inngangen til da hjelpetiltak for barn som har behov for det. Da må det skje endringer i hele oppvekstsektoren, og som Marit Romald da, har sagt, altså at barn har behov for hjelp og gode tjenester, og de bryr seg ikke om hvilken sektor som leverer. Det betyr jo at det er krav til både samarbeid og koordinering mellom de ulike tjenestene som skal da gi barn en god og trygg oppvekst. Det ønsker man å få til gjennom da å styrke det kommunale ansvaret og tydeliggjøring av kommuneledelsen som ansvarlig. Og sikre at det er et oppvekstperspektiv, et helhetlig oppvekstperspektiv, som da gjelder for oppfølging av barn og unge. Og en tydeligere andrelinje og spesialistnivå i norsk barnevern. Da. Så skal jo styrke rettssikkerheten for barn og foreldre. Men siste ledd da, så har jeg uttalt at det skal satses mer på kompetanse for å få bedre kvalitet i barnevernet. Dette så er det da å satt opp en del offisielle dokumenter, stortingsproposisjoner, NOU-er, og så vet du at det er dommene fra Menneskerettskommisjonen har hatt påvirkning på hvordan vi ser da på barn og foreldres rettigheter. I slike saker. Som sagt så er jo et av virkemidlene har fått en tydeligere ansvarsfordeling mellom kommuner og stat. Det er blant annet Bufdir utarbeidet en såkalt tjenestekatalog som sier noe om hva som kommunene kan benytte og bør ha tilgjengelig selv da, av hjelpetiltak av fosterhjemstjenester. Og så har Bufdir da skal tydeligere Bufetats tilbud av barnevernstjenester gjennom de her ulike spesialiserte hjelpetiltakene, utredning av småbarn, spesialiserte fosterhjem, akuttilbud og institusjonstilbud. Så det skal være en tydelig meny man da kan velge ut ifra behov som barn og familien har. Kort sagt så ønsker man da å få til bedre muligheter for tidlig innsats og forebyggende arbeid. Det er den biten som primært skal styrkes. Og også få bedre tilpasset hjelp. Og som sagt også bedre rettssikkerhet for barna og familien. Og mer effektiv bruk av økonomiske midler og ansatte. Og igjen så vil det medføre større krav til kompetanse og ledelse. I alle kommunale tjenestene, men særlig da kanskje i barnevern, barnehage, skole, PPT og helse- og sosialtjenester. Nå har jeg fortsatt vært litt inne på hva som er hensikten og deles også lykkes med reformen. Men sånn oppsummert kan man si at det krever god ledelse og styring i kommunene. Der man bruker da kommunemonitoren og en nettbasert veileder i tilstandsrapportering. Det er for på en måte å få en oversikt over tilstanden, som også da gir muligheter for hvor man kan sette inn tiltak. Og så er det opplagt at det er samarbeid på tvers i kommunen, mellom kommuner og med Bufetat. Særlig kan man si at det er samarbeid på tvers i kommunen, mellom ulike typer tjenester, er veldig viktig. Det er fortsatt ikke noe nytt, men kravet og til at dette må og skal skje, er nok skjerpet, kan man si, i den nye reformen. Og så har jeg da også utviklet en kompetansestrategi fra departementet, skal se litt kort på da.
den här kompetensstrategin är en viktig förutsättning för att kunna lyckas med reformen. För om man ser på det som ledelsesmässigt så är ju kravet till god ledelse i norsk barnevern är ju enormt kan man säga. Och det har varit i lång tid bara en vilja att styrka ledelsen i barnevernet för att bidra till ett gott barnevern som är tryggt och nyttigt och samarbeta med för barn. Och det generella krav till ledare måste komma upp mot traditionstunga samhällsuppdrag som norsk barnevern som självständig tjänste. Så flera platser är ju preciserat att vi trenger bedre ledere i norsk barnevern. Og så går vi til forarbeidet også i loven, og så står det at barnevernet skal stå en lærende organisasjon med krav til kompetanseutvikling, kvalitetsutvikling og svarlighet til øvelse av personelt vern av barn. Og så sånn at det her er også kravet til ledere vil jo stå sentralt da, og utvikle barnevernet som en lærende organisasjon. Flere, blant annet Eklund og Mo, har jo vært inne på at det noen spesifikke elementer med barnevernledelse som vi kort kan se på. Da. Kanskje ikke så veldig mye nytt, men det en sånn presisering at det stor grad av usikkerhet, rett sagt. Det vi vet en god del om hva slags tiltak vi kan benytte, men vi vet mindre om effekten av de ulike tiltakene. Så beslutninger blir ofte tatt under sterk grad av usikkerhet. Det er også selvsagt veldig komplekse saker, komplekse utfordringer, der det er sjeldent at det er gitt at det er et riktig svar. En må ofte da prøve seg litt fram, ha litt erfaring med ulike tiltak, etc. Men samtidig er jo hvert enkelt sak er unik, og slik må også behandles unik. Så er selvsagt beslutningene som blir tatt, er jo av vital betydning for barn og familier. Det betyr også den belastning å stå i beslutninger knyttet til barn og familiers ve og vel. Men det fører også noen ganger med både vold og trusler. Så det er en type ledelse som opplagt er svært, svært krevende. Et sentralt element i reformen har vi sett er da kompetanse. Og det er viktig å presisere at kompetanse er mer enn det her tradisjonelle formalkunnskapene, som man gjerne har sagt, hva slags kompetanse har du? Jo, jeg har en bachelor, og det er fortsatt riktig, det er en viktig type kunnskap, men kunnskapet kan også være erfaringsbasert. Vi har også en god del ferdigheter, altså ferdigheter og det å kommunisere med barn og foreldre i en vanskelig situasjon. Du trenger selvsagt noen bakgrunnskunnskaper, faktakunnskap om kommunikasjon, men samtidig er nok det en ferdighet som oppøves over tid. Så kan du også ha noen evner, potensiale som ligger der, som kan benyttes. Og så rammes det her også inn av dine holdninger. Det er klart at du kan ha godt av både kunnskaper og ferdigheter med å kommunisere med foreldre, men dersom dine holdninger i en kommunikasjonssituasjon er preget av sånn ovenfra nedholdning til foreldre, så blir det jo klart en dårlig kommunikasjon. Så de her komponentene henger jo nøye sammen. Det er viktig å tenke gjennom dem når man snakker om hva slags type kompetanse man har behov for. Ja, her har jeg prøvd å illustrere altså at det kravet om kompetanse og som skal gi kvalitet til tjenestene, den sammenhengen er litt komplisert, fordi at ønsket er jo å bedre tjenestene, bedre kvalitet i barnevernet. Og en innsatsfaktor er opplagt kompetanse og kompetanseutvikling. Men så er det nok slik at det ikke alle ting som virker like godt. Sånn at poenget her egentlig med figuren, det er at du må kartlegge hva slags behov for kompetanse har vi i en tjeneste. Så ut fra det, så må du da gjennomføre ulike tiltak som da over tid skal skape utvikling og endring av praksisen. Det er klart, hvis du på en måte har for dårlig journalføring og det er for dårlig oppfølging av frister, etc.,
så det kanskje en type kompetanse som man må prøve å utvikle. Det handler også del ganger om at det holdninger, altså at ja, det fristene sikkert satt av noen, men det bryr man seg ikke noe særlig om. Sant? Da det en holdningsmessig kompetanse som må jobbes med. Det går ikke primært på at man ikke kjenner regelverket. I fleste tilfeller kjenner man regelverket, men det andre ting som gjør at man ikke klarer å følge det. Og at poenget her, det ikke alle ting som virker like godt, så kompetanseutviklingen må være målrettet. Og det både utvikling av formal kompetanse, for eksempel en lederutdanning for ledere i barnevernet, og det kan gjelde mer erfaringsbasert kompetanse. Ja, jeg tror ikke jeg skal drive og lese høyt av disse feilene, men jeg ser at det flere av disse Bufdir som har jobbet litt med å få fram en slags form for beskrivelse av kompetansebehov. Og så det kanskje siste kulepunktet er litt viktig som viser bredden i begrepet kompetanse. Du trenger kompetanse i forhold til barn og barns utvikling, for om foreldres omsorgskompetanse og kapasitet, et helhetsperspektiv på tilbud til barn og unge, og kompetansen for samarbeid og kommunikasjon, og forvaltningskompetanse, og den personlige kompetanse inneholder også en holdningskomponent, kan man si, og det er hvordan du forholder deg til barn og ungdom og foreldre. Så kompetanse er et komplekst begrep, derfor er det viktig å være litt mer presis når man diskuterer hvilke behov man har da, for kompetanse i en tjeneste. Sånn at kompetanseutvikling kan bestå av veldig sånn formelle tiltak, altså du kan ha formell opplæring ved en høgskole eller et universitet som gir studiepoeng, eller du kan ha formalisert utdanning gjennom en kursrekke med utdanning innenfor visse modeller, sertifisering etc. Så er det viktig å tenke at det å mobilisere den kompetansen som allerede finnes i en tjeneste hos den enkelte ansatte. Mange ganger så er det jo det vi kaller skjulte talenter som egentlig ikke får brukt sin kompetanse fordi at man av ulike grunner satt i sin situasjon der man enten holder tilbake kompetansen eller ledere faktisk ikke er klar over kompetansen. Så en tredje formen det er å utvikle den erfaringsbaserte kompetansen altså gjennom å jobbe sammen, det vi kaller for kollektive arbeidsformer. Så over tid utvikler vi læring, og vi utvikler bedre kvalitet i tjenesten. Når vi er ute sammen på et besøk hos en familie, så må vi ofte da diskutere og reflektere i etterkant. Hvordan gikk det her? Hvor gikk det bra? Hvorfor gikk det bra? Hvorfor gikk det mindre? Etc. Gjennom sånne kollektive refleksjonsprosesser utvikler vi ny kunnskap. Så må den kunnskapen holdes opp mot det vi teoretisk vet om hvordan vi skal avholde slike samtaler og besøk. Sånn at det er viktig å si at når vi snakker at vi må ha kompetanseutvikling, så har vi en bred innfallsvinkel til virkemidlene. Da. Vi har selvsagt det her klassiske kurs, forelesninger, seminarer, gjerne eksternt, da, gjennom at kanskje hele tjenesten har en fagdag borte på et hotell eller kurssted, eller du har enkeltpersoner som drar da ut fra tjenesten og deltar i ulike faglige opplegg. Så kan du ha interne kurs, fagdager. Fordelen med dem er jo selvsagt at alle sammen blir en del av det faglige innholdet. Det er nok ganske store utfordringer med å sende enkeltpersoner på for eksempel et seminar, men i hvilken grad da resten av organisasjonen nytte av den kunnskapen som da vedkommende har. Så sagt så er det med å mobilisere eksisterende kompetanse også en viktig bit i tenke kompetanseutvikling. Så har vi selvsagt veiledning, enten veiledning av enkeltpersoner eller gruppeveiledning, som og er selvsagt en veldig viktig bit i kompetanseutviklingen. Så har vi det som kalles da kollektive arbeidsformer, der vi liksom jobber etter liksom mestersvenn. Hvis du har mulighet til at du har
en erfaren og en ny tilsatt som jobber i team eller jobber sammen på et hjemmebesøk, etc. Så det jo en kompetanseutviklingsform som kjent i mange, ja, mange yrker egentlig, at du, hvis du får det til, så det en fordel å ha det mestersvenn-forholdet. Så har du refleksjoner og felles drøftinger over faglige problemstillinger. Noe som har skjedd, eller noe som skal skje, altså at du må få en slags sånn felles refleksjon over erfaringer, tanker, hva slags type kunnskaper har vi om dette, etc. Det å samskrive på dokument, det en del tjenester som bruker, som gjør at du får bryne deg, du blir trenet til å argumentere for dine synspunkter i beslutningssaker. Så er det viktig å binde sammen individets kompetanse i form av både formalkompetanse og erfaringsbasert kompetanse, slik at hele organisasjonen kan dra nytte av det. Det liksom det som hovedtanken med denne kollektive arbeidsformen. Jeg har lagt inn en refleksjonsoppgave som dere kan prøve dere på. Så, hvordan vil dere arbeide som ledere for å sikre en best mulig sammenheng mellom kompetanseutvikling og kvalitet i barnevernets arbeid? Hva slags type kompetanse vil dere utvikle? Hva slags tiltak vil være nyttig for å utvikle den kompetansen? Hvordan vil dere organisere det? Jeg kan nok drodle litt ned på og skrive ned noen punkter på det. Hvis dere har flere om det her, så kan dere også slags sammenligne og reflektere over det dere har svart. Ja, bare sånn kort så vet vi jo at kompetanse og krav, i hvert fall til formalkompetanse, vil øke i årene fremover. Blant annet med barnevernsfaglig mastergrad eller annen relevant utdanning på tilsvarende nivå. Det er også i regjeringens kompetansestrategi for det kommunale barnevernet satt i gang en rekke tiltak i perioden 2018-2024. Læringsnettverk, veiledningsteam, dialogmøte, kvalitetssystem. Det er mer den praksisbaserte hele komponenten. Så har du da kompetanse i utdanningen gjennom kompetansekartledning, retningslinjer for grunnutdanning, opplæringstilbud, videreutdanning og utredning av master. Så det er jo et helt stor meny av både formelle tiltak, men også en god del tiltak som er knyttet til for eksempel veiledning i den enkelte tjenesten med hjelp av veiledningsteam. Og kommunene da kan da delta i tjenestestøtteprogrammet, videreutdanninga, veiledningsteam, som sagt, læringsnettverk, dialogmøter, opplæringsprogram om minoriteter og opplæring i kvalitetssystemet for barnevernet. Så er det jo ganske mange tiltak som blir satt i gang da, etter erkjennelsen av at man trenger mer kompetanse i barnevernet for å styrke barnevernsreformen, som også er en oppvekstreform. Det siste forholdene skal jeg tenke å ta mer spesifikt på det med erfaringsbasert kompetanseutvikling. Og det med barnevern som en lærende organisasjon, altså utvikling av kvalitet gjennom kontinuerlig læring og utvikling. Den forståelsen av læring og utvikling er rammet inn i det som vi kaller en sosiokulturell forståelse av læring i organisasjoner. Altså vi lærer av hverandre gjennom kollektive arbeidsformer. Og begrepet en lærende organisasjon er barnevern som en lærende organisasjon består primært av at vi lærer sammen og av hverandre, og at det ofte er knyttet til praksis da, situasjon. Og det er liksom grunnprinsippet. Lære av hverandre i praksissituasjon gjennom refleksjon og kunnskapsdeling og erfaringsdeling. Det er en kort versjon liksom, av forståelsen av hvordan vi utvikler kompetanse. Nå er det jo selvsagt, som jeg sier, ikke den eneste måten vi utvikler kompetanse, men det er en veldig viktig del av kompetanseutviklingen. Det er den erfaringsdelingen og det å lære av hverandre knyttet til praksissituasjonen. Utgangspunktet i en
slik forståelse og læring, det at vi trekkes mot sosiale situasjoner der kunnskap deles og skapes. Hvis dere skal lese mer om det, så kan dere få slå på både Law, Enger og Brown og Duguid, som alle har skrevet ganske mye da, om det med praksis eller fellesskap blant annet. Og så det der med storytelling, da. Såkalte war stories. Det egner seg fortsatt bra til barnevernet, der vi kan gå gjennom kritiske situasjoner og sikkert helt klart lære av det når vi fri og ro kan på en måte diskutere, reflektere og ulike perspektiv som vi brukte å løse den aktuelle saken. Hvorfor det gikk bra, hvorfor det gikk mindre bra. Her får vi også sett på hva slags verdier som ligger bak ulike typer forlekninger. Ikke minst så bringer det folk sammen. Det kan også være et behov for å debrife, som vi kaller det, så at vi har gått gjennom saken på en litt sånn ny måte, som gjør at vi kan kvitte oss med en del av kanskje både skyldfølelse og annet som vi sitter igjen med etter å ha vært gjennom en tøff sak. Og vi skaper noe nytt, da, en mer kollektiv refleksjon. Ja, selv om systematikken eller modellen da, som jeg snakker om her, det betyr jo at det er medarbeidere som har da erfaring og kunnskaper på individnivå, og så er det viktig å bringe den type kunnskap videre i organisasjon på organisasjonsnivå, på gruppeorganisasjonsnivå, slik at vi kan dele, reflektere, gjennom da å gå gjennom ulike typer faglige problemer. Altså det som står da, refleksjonsprosesser og vurdering av arbeidet. Det er god grunn til å presisere at for å få til denne individuelle erfaringen til kollektiv læring og kompetanseutvikling, det krever god ledelse. Både noen strukturer, altså møtearenaer, ramme inn refleksjonsprosesser og en kultur som gjør at det også er, at vi kan være åpne og dele ting selv om vi kanskje gikk 100% som vi ønsket det, og at vi har en delingskultur. Ja, det står det erfaringsdeling som blir til kunnskapsdeling. Læring og kunnskap blir skapt underveis når vi arbeider sammen, diskuterer og reflekterer. Arbeider sammen betyr også overføring av kunnskap. Så må man selvsagt kritisk reflektere over hva som er god kunnskap og god barnevernfaglig praksis. Hva er gode erfaringer? Hva er mindre gode erfaringer? Så må den typen erfaringsbasert kunnskap holdes opp mot det vi generelt vet, da. Gjerne teoretiske modeller eller rammer, om barn og ungdom sin utvikling. Det er ikke slik at praksis bestandig og erfaringsbasert kunnskap bestandig trumper teoretisk kunnskap. Det er liksom det, når vi måtte, ser dem i sammen, at vi liksom kan skape en ny type kunnskap. Og gjennom sånne arbeidsmåter kan vi skape mer felles holdninger og mer felles praksis. Og at denne faglige ledelsen da skjer ofte i det her praksisfellesskapet. Det gjør slik at det her også er prosesser som må ledes på en eller annen måte. Legges til rette for et godt miljø for kunnskapsdeling. Jeg har lagt inn et med sånt refleksjonsspørsmål. Da, hvordan kan dette gjøres i praktisk arbeid i barnevernet? Da kan man si at det har vært dels inn på det da. At det skjer da gjennom selvsagt veiledning i ulike former, gjennom erfaringslæring, mestersvennmuligheter vil ikke finnes her, minst da deltakelse og praksis i organisasjoner, det gjennom såkalt praksisfellesskap. Der det med refleksjon, både individuell refleksjon, kollektiv refleksjon og gjennom reflekterende team, er en viktig arbeidsform da, for å kaste lys over ulike sider ved en utfordrende, for eksempel beslutningssak. Og forsøkt å ta i bruk den erfaringsbaserte kunnskapen, sånn den tause kunnskapen, som finnes ofte litt sånn innleiret i enkeltpersoners handlinger.
samskrivning av dokumenter. Ja, alle det her former, eksempler på noen former der kunnskapsdeling står sentralt. Ja, jeg skulle da til slutt fremholde noen få hovedpunkter, veldig kort. Så er følgende. Oppvekstreformen setter store krav til kompetanseutvikling I barnevernet. Og så er det viktig å være klar at kompetansen den består av både formal kompetanse og mer erfaringsbasert kompetanse. Og vi ser at min gjennomgang viser at det er viktig på en måte å ha blikk på begge det her typen. Hovedtypen kompetanse. Mye skjer selvsagt gjennom kompetanseutvikling på formelle arena, men veldig, veldig mye kompetanseutvikling må også skje gjennom erfaringsbasert kompetanse. Og det skjer gjennom erfaringsdeling, refleksjon og kollektive arbeidsformer. Takk for meg.